Da vil jeg gi dere i denne videoen en kort omtale om noen verktøy som kan brukes til arbeid med tidslinjer i samfunnsfag eller KRLE på barneskolen. Det finnes veldig mange ulike verktøy jeg har brukt, og jeg har brukt mye tid på å lete etter gode program og gode verktøy som er lett å bruke og har en god læringseffekt. I modul 4.4 på PFDK-studiet som jeg tar, så viser en av lærerne som heter Knut Aukland oss noen program. Og jeg har tatt vurdering av noen av dem, og jeg har også funnet frem til noen selv. Det skal sies at jeg fant veldig mange som jeg syntes var for avansert for å bruke på barneskoletrinnet. Og ja, så det ligger veldig mye bra, men mye som er avansert. Jeg tenker at det gjelder å finne 1, 2 eller maks 3 program som en kan bruke. Ikke velge alt for mange. Vi trenger ikke så mange verktøy, og det gjelder å finne noen som er enkle å bruke, som gjerne kan logges på med Feide-pålogging eller Google-pålogging, eller også da uten pålogging. Jeg tenker at å lete etter sånne gode verktøy har en effekt i seg selv. Det gjør en mer bevisst på hvordan en kan gjøre den digitale læringen bedre, og hvor mye tid en skal bruke sammen med elevene på at en lærer seg nye verktøy. Jeg tenker det digitale ofte er mer motiverende og kan gi mulighet for at elevene kan fordype seg mer i årstall eller perioder når en har et digitalt verktøy som lar deg inkludere både bilde, tekst, video, lyd, lenker og så videre. Når jeg skulle ta utgangspunkt i å teste de ulike verktøyene, så tok jeg utgangspunkt i KRLE-faget som jeg underviser i år, og da påskehøytiden med det som skjedde de ulike dagene. Når jeg ser i ettertid, så ser jeg at jeg ville gjort det annerledes. Jeg ville ikke ha valgt påskehøytid. Det ble for tett i tid, og at jeg ikke fikk tidsperspektivet på tidshorisonter. Det er veldig enkelt å legge opp, på en måte, du får se på en måte hva som skjer de forskjellige dagene og så videre, men på enkelte verktøy så ble det for smalt, for kort tid mellom hver, og det fungerte ikke helt sånn som tidslinjeverktøy kan gjøre da. Så skulle jeg gjort om igjen, så ville jeg ha valgt med kanskje litt flere årstall, og også kanskje med århundre, bare for å vise på en måte sette det enda mer i sammenheng. Men når det er sagt, så var det veldig greit å teste ut med samme premisser for alle verktøyene, så derfor valgte jeg å fortsette med det. Yes. Det første jeg vil vise dere, det er det som heter Padlet. Og Padlet, det tenker jeg er et verktøy som mine i hvert fall elever er vant til å bruke. Det er ikke akkurat et direkte tidslinjeverktøy, men det har en funksjon som heter tidslinje, og det kan brukes til å illustrere tidslinje. Jeg tenker de to viktigste fordelene med Padlet er at alle jobber sammen på en tidslinje. Det at du sitter ikke alene, men du jobber lag på en tidslinje. På den måten så vil elevene selv lettere se sammenhengen underveis i prosessen, og ikke bare sluttproduktet. Vi vet at elevene lærer utvilsomt mest underveis i prosessen, og ikke når de kjenner seg ferdig med et produkt og arbeid de har laget. Da er det ingen vitser, eller det er lite effekt av å drive og vurdere ting og sånt når en er ferdig med produktet. Det er underveis en kan gjøre ting. Og det er Padlet veldig godt på. Så det er lett å logge seg på, du trenger ikke noe pålogging, læreren har laget til en felles Padlet og deler denne koden med klassen gjennom en læringsplattform, som for eksempel Google Classroom eller Frontier, Canvas, It's Learning og så videre. Programmet er gratis, det er veldig lett å bruke, og ifølge det selv, verdens enkleste måte å samarbeide på. Som dere ser her, så er det veldig mange forskjellige muligheter, og det har en god Google søkefunksjon, som gjør at den kan, som er integrert i løsningen. Programmet er som sagt skapt for samarbeid, og har da flere funksjoner for dialog. Du kan også legge til at de kan kommentere, de kan like og så videre det som de andre har gjort. Og du som lærer kan overstyre det. Så dette er et veldig godt program å bruke. Ja. Det er også gratis da. Det er ulempen er at gratisversjonen har bare noen få Padletter du kan bruke om gangen, sånn at du må på en måte slette de gamle hvis du vil lage en ny som lærer da.
Så vil jeg vise dere litt med PowerPoint, eller Google Slides, som vi bruker i vårt tilfelle. Skolen vår er en Google-skole, det vil si at vi har ikke da tilgang på Office-verktøyet fra Microsoft, men Google-verktøyet har, ja, om ikke like bra, så har det i hvert fall en god del av de samme funksjonene. Jeg ser at jeg har vært undervist en del i Office, hatt Office-kurs en del før, når vi var drev med Microsoft sine program, og da ser jeg jo etter, når vi gikk over til Google, at vi mistet en del av de gode funksjonene som var i Microsoft, men, eller Office-pakken da, men så igjen, det gjelder å utnytte de funksjonene som man har i Google sitt system. Det gjelder ikke å bruke Google dokumenter, det er kun til skriving. Det gjelder å bruke Google Slides eller Google presentasjoner som det heter på norsk. Den har, du kan lage deg maler som elevene kan bruke, og den har også muligheten til at du kan trykke på sett inn diagram, og der inne finner du tidslinjeverktøyet. Jeg tenker at denne funksjonen er egentlig ikke den beste, men om du skal bruke den som en del av noe, altså som en del av en større presentasjon, en del av noe som du skal på en måte, ja, presentere for andre, som er, enten det er en presentasjon fremme i et klasserom, eller noe du skal lage, som skal printes ut eller sendes, så fungerer dette veldig greit som en integrert del. Da kan jeg anbefale det. Hvis en bare skal lage en enkel tidslinjemal, så, tidslinje, så anbefaler jeg heller at en bruker Padlet eller det programmet som heter Read, Write, Think, som jeg kommer tilbake til. Ja, så er det Prezi da. Prezi, det er et program som har ekstremt mange muligheter når det gjelder det med å skape gode presentasjoner som er grafisk gode presentasjoner. Den har også, det er kanskje det som jeg tenker er det beste programmet å bruke om man har lyst til å bruke litt mer tid på tidslinjer. Både fordi at det ser bra ut, og ikke minst fordi at innholdet blir bedre presentert gjennom dette her. Du får på en måte en sammenheng, og elevene kan se sammenhengen, og du kan absolutt jobbe det inn i dypet nå. Hvis jeg for eksempel da går her, hvis jeg ser her på Palmesøndag, trykker jeg på Palmesøndag her. Ja, nå var den i redigeringsmodus da. Hvis jeg går og trykker på Palmesøndag, når jeg går inn her, så kommer jeg videre her, og så ser du noen videoen min her, av meg selv har lagt i veien her, men her kan jeg gå videre til stad, så kan jeg se her, kan jeg komme inn, hvor er det hen? Ja, det er hva staden det var, hvor skjedde dette hen? Så kan jeg gå videre tilbake, jeg kan zoome ut her, og så kommer jeg der med det som heter, nå er det vanskelig å se her bak her, men jeg må se, hva skjedde, og da er det, kan jeg trykke på den, det er mye bedre enn for det i presentasjonsmodus, men jeg måtte ha det nå i dette moduset for å vise. Her viser det også historien kort fortalt, her der jeg har lagt ned en video, der er noen som forteller om denne, hva som skjedde på Palmesøndag. Så du har på en måte mange flere muligheter til at det er multimodalt, og ikke minst at det, du får det på en måte jobbe i dypen. Og det tenker jeg med denne her, bruk Prezi i hjemmetidene, og hvis en har muligheten, nei, og hvis en trenger å differensiere og tilpasse dette. Kanskje det er nok for noen elever å skrive disse overskriftene, altså noen er kanskje der, det er ikke mange heldigvis, men det er noen. Så er det noen da som kan jobbe og fordype seg masse i hva skjedde på kjærtårsdag, eller kanskje mange har lyst til å studere hva slags forskjellige bibeltekster er det som skjedde på de forskjellige, til kjærtårsdag. Og da er dette veldig fint. Så Prezi anbefales absolutt til det. Så tverrsnitt, jeg glemte å si det, men tverrsnitt, det er på en måte det som er
Best pres, jeg mener jeg er best av det programmet jeg har fått testa ut, til å jobbe med tverrsnitt av datoer eller da, dager. Gå inn på det. Så tenker jeg at jeg vil vise dere litt om Read, Write, Think. Det er enkelt. Veldig enkelt å bruke. Det krever ingen innlogging. Dessverre så er det ikke sånn at flere kan jobbe på en gang, men det kan lagres underveis og kan hentes opp igjen til senere. Da må jeg bare hente det fram her. Og der har jeg da laget bare sånn helt enkel. Den er veldig enkel å bruke, du bare flytter rundt. Så det her kan du legge til en ny dato. Bare klikke på, skriver jeg andre påskedag for eksempel. Dag, sånn, og så videre. Den her. Og så legger jeg den her, og så legger jeg inn bilder og så videre, men det er ikke så veldig mange funksjoner du kan gjøre det. Det er bilder, du kan ha tekst, begrenset med tekst også, som kommer her. Så veldig enkelt, til du skal lage helt sånn enkelt oppsett. Så prøvde jeg ut noen program som jeg ikke likte så godt. Jeg tenker jeg vil ta frem det også, så skal jeg avslutte med et program som jeg har litt lyst til å ta med, som ikke er tidslinjeverktøy, men som jeg mener jeg kan være veldig godt å bruke til dette. Og da tar jeg frem noe som heter Tiki Toki. Og det var da noe jeg fikk anbefalt av, skal vi se, det var Time Toasten, ja, nå, det var så mange oppe her, der. Det var noe som jeg fikk anbefalt av andre lærere. Og jeg leste om det, og jeg fikk egentlig litt trua på det, men det viste seg å være litt for avansert det, og Tiki Toki har mange forskjellige funksjoner som du kan legge inn, men jeg ser at hvis jeg skulle brukt dette her, så hadde jeg kanskje brukt mer tid på å lære elevene å bruke det, enn det jeg føler de har fått gjennom læringsutbytte av den historiske læringen i dette. Da. Og det er jo alltid en avveying jeg må gjøre. Skal en bruke tid på å lære programmet og få igjen for det senere, eller skal en bruke mindre tid og bruke et litt enklere program? For vår del så handler det jo mye om å ha gratis versjoner av programmer. Men Tiki Toki er gratis, ja, og du kan ha elever, egne elevtilganger, så sånn sett er det greit. Anbefales til høyere opp ungdomsskolen eller videregående. Jeg vil ikke bruke dette på barneskolen. Time Toast. Også anbefalt av andre lærere som jeg har sett på nettet. Det har nok sine funksjoner, og jeg har prøvd både med det som heter tidslinje og steg for steg. Så langt jeg har brukt det, så føler jeg ikke det kan konkurrere mot noen av de andre. Som dere ser her, jeg prøvde å legge inn disse forskjellige dagene. Jeg lagde til og med inn Kristi Himmelfartsdag, bare for å få på en måte flytter den inn, men dere ser den klarte ikke å oppfatte at det var på forskjellige dager. Jeg prøvde å zoome inn, zoome ut, og så videre, men det oppfatter ikke det. Det eneste som funket, det var når jeg la inn Jesu fødsel. Da ble Jesu fødsel lagt seg her borte, og så ble jeg kommet på en måte påskehøytiden 30 år senere. Så sånn sett, den funker jo sikkert bra til historiske tidslinjer, der det er større spredning, men til en enkelt sånn veke, sånn som det var nå, da var ikke dette et veldig godt verktøy. Jeg synes også det er negativt at du har på en måte reklame som ligger her, og spesielt hvis jeg viser de et annet, hvis jeg viser de listemodus her, så skulle det ligge reklame midt inni denne modusen, denne listemodusen, og det synes jeg ikke noe om. Så dette, nei, jeg vil ikke bruke det. Siste jeg vil vise dere, det er det som heter Mindomo, altså tankekart. Det er ikke akkurat tidslinjeverktøy. Dette handler ikke om tidslinje egentlig, men jeg tenker at i prosessen med å skape en god tidslinje, så bør han jo egentlig ha et godt arbeidsredskap. Og da mener jeg at et tankekart er veldig godt for å kunne bygge seg opp. En tenker over, ok, hva skal vi ha med på Almasøndag? Jo, vi kan tenke jo, vi bør ha med hva skjedde, vi må ha med bibeltekster, vi må ha med stad, og, altså hvor skjedde dette her, og hvordan blir dagen færre blant kristne i dag, for eksempel.
Så kan en da ha noen som utdyper mer på det.